Jeg har møtt Jade Sommer, jeg, a.k.a. Dog Diva, som blogger og driver luksushundebutikk. Se på det her, det lover jeg, det har jeg lyst til. Dog Diva. Åh, så fin! Jade, hva en hundediva? Det en som er en diva som meg, og elsker, elsker hunder. Mm. Dette Blanka. Det min favoritthund. Jeg forguder henne. Nei. Så jo Bentley som sitter der, Gucciano og Tiffany. Hvilket liv lever de? De lever et glamorøst luksusliv med masse kjærlighet. Hun vant med det. Dette har gjort på henne, tror jeg, 200 ganger. Du fin du er, ja. Hvor mye penger bruker du på hundene dine i måneden? Kanskje fem, mellom 5 000 og 10 000. Det er litt, da. Ja, det er litt. Det er håndlaget med Swarovski, som har kostet 450. Hundehalspann. Veldig trendy. Nå er det verdt det å bruke så mye penger på hundeklær? Jeg syns det. Bruker det du parfyme på fissene dine? Ja, det er godt det. Men er det noen som er negativ til det du driver med, å legge en litt sinte kommentarer? Jo, det er jo det. Jeg skulle ikke hatt hund, og du er en dyrmishandler. Ja. Dette er jo det motsatte. Jeg tar jo vare på hundene. Jeg gir jo dem omsorg og kjærlighet. Se da, ligge her. Men trenger de neglelakk og hundebarnevogn og kjoler og diamanter? Ja, jeg syns det. Ja, små hunder trenger det. Hvorfor det? Fordi de har blitt... Nå kommer sikkert alle hundetrenere til å hate meg, men de små hundene har mer eller mindre blitt avlet opp til pyntehunder, da. Hva er planen å bli dogdiva hele tiden? Jeg ville bli pornostjerne i 2009. Det ble ikke noe av. Jeg sitter jo her nå. Så du ble dogdiva i stedet for? Ja. Kanskje liks greit, da? Ja. Ja, high five for det. Ja. Det var dogdiva, det. Fantastisk. Jeg ble forelsket. Jeg elsker å gjøre sånn puff, masse sminke, og så tror jeg liksom at du har sånn skikkelig lys stemme, så er det sånn, jeg heter Dog Diva, og litt sånn mørk. Hva synes du om Dog Diva? Jeg føler at det er sånn rase du bare finner på Frogner i Oslo. Jeg elsker det. De har gjemt bort i sånne flotte butikker, så går du inn der, så ser du selvvalgte. Men hva synes du om henne? Vi snakket jo sammen, og hun sa at hennes store drøm var å flytte til Los Angeles og starte liksom Dog Diva-butikk der. Mm. Det synes jeg at hun absolutt burde gjøre, for Norge er litt for lite for Dog Diva. Absolutt. Og hvis hun for eksempel da vil gjøre det enda større, og fortsatt prøve seg i pornobransjen, Doggy Diva. Doggy Diva. Smart. Men vi snakket om, Dog Diva har veldig lyst til å bli kjendis, Vegard. Ja. Hun fortalte meg, og ifølge henne selv, så hadde hun meldt seg på Paradise Hotel første sesongen. Ja. Hun hadde kommet med, men hun røyk liksom helt på slutten der. Ja. Så hun ble ikke med likevel. Hva er dine liksom, råd til Dog Diva for at hun skal klare å bli kjendis? Hun er jo en gavepakke. Hun er en gavepakke, absolutt. Mye, ikke sant? Det er bare å putte hun foran et kamera, så kommer det rett på. Om det er Dog Diva eller Doggy Diva, det får vi se. Det får vi se. Det får vi se. Kanskje en liten reality-serie på VGTV hadde gjort seg? Absolutt. Ja. Det bestemmer ikke jeg da, men jeg synes det hadde vært køy. Vi bestemmer alt. Ja, rett og slett. Jeg tror konklusjonen er at Norge er i hvert fall verdens rikeste land, og at det er for lite for Dog Diva. Det er absolutt. Sånn er det. Ja.